du må tikke alle boksene. Det er litt sånn, vi er litt sånn perfeksjonister, mange jenter. Og det må man bare legge litt fra seg. Også hvis man har et, sånn, et mindset da, som, hvor man ønsker å utvikle seg selv, så forstår man at hvis jeg kan de store bolkene, eller noen av de, så kan jeg lære meg resten. Ja. Og det er jo ingen som tenker at når de ansetter noen at de kan hele jobben, for det kan de ikke. Nei, nei. De skal jo få litt opplæring, men så synes jeg kanskje det viktigste er at man skal få lov å finne sin vei selv. Hadde jeg kommet inn i en jobb og fått en sånn en plan på alt dette her skal du gjennom og dette skal du gjøre, så tror jeg bare det snudde i døren og gått ut igjen. For ja. Man må finne ut av det selv. Man må få pakke hverdagen, synes i hvert fall jeg. Da er vi tilbake etter en nydelig sommerferie her med Impressionspod, og i dag har vi med oss dronninga av Sørlandet, Hege Julianne Nevestad. Velkommen til oss. Tusen takk, det var litt en introduksjon. Ja, vi må kjøre det opp her litt. Du er jo sjef i Visit Sørlandet, og har jo, bærer jo på en måte hele markedsføringen og byggingen av Destinasjon Sørlandet på dine skuldre. Hvordan føles det? Nei, det er tungt. Nei, det gjør ikke det. Nei, det er faktisk veldig fint. Ja. Ja, jeg trives godt i den rollen, og ja. Ja. Jeg gleder meg masse til jobben jeg skal gjøre nå etter sommeren, og nå har jeg liksom endelig kommet litt i gang. Ja. Så. 34 år fra Voiebyen, mer spesifikt i Kristiansand. Det er jo en perle i Kristiansand. Jeg er selv fra Lund. Det er jo litt sånn her lokale. Det er kun for de som er lokale. Men nå bor du da du flytter. Ja. Flytter til Søm. Til Søm. Ja, feil siden av byen. Ja, så, sånn er det. Av og til må man bare gjøre det. 34 år, du har jo hatt en ganske lang karriere, og du er jo en, det er vel omtalt som en type power lady, og du har gjort ganske mye forskjellig. Kan du ta oss kjapt gjennom på en måte karrieren din i mostly hotellbransjen? Ja, det er jo hotellet jeg alltid egentlig har jobbet med, og så har jeg vært litt innenfor restaurant og bar og sånn også, men i min verden så hører det litt sammen da, under ett hus. Så jeg begynte i frokosten på Ernst, når jeg var 16-17, og stod inn i den svære lobbyen der og kikket rundt og tenkte at dette her var veldig spennende. Du jobber jo veldig tidlig i skift, så du begynner jo ofte i sånn 50, ja. Så du er jo helt alene der og kan drømme deg litt bort og tenke på hvordan hadde det vært å være hotelldirektør her? Så du begynte jo litt som det da, og det var egentlig der jeg sa det at jeg vil bli hotelldirektør. Mm. Og så søkte jeg på hotellhøyskolen, og hadde egentlig litt, det var ikke så mange som trodde at jeg skulle komme inn, eller at jeg skulle få det til, og da får man jo enda mer sånn, jo, det er jo klart jeg skal vise det. Dette er jo klart du skal få til. Ja. Og så har jeg alltid hatt veldig mye pågangsmot, og egentlig bare kjørt på og tenkt at det ordner seg, og ja, veldig uredd da. Ja. Så flyttet jeg til Stavanger. Det er jo sånn veldig skummelt å flytte til en ny by. Det tror alle som har gjort det første gang når man er 20 år, at det er flytte fra alle vennene og familie og få nye vennekretser. Og det er jo alltid skummelt. Ja. Så det har jeg gjort noen ganger. Men da flyttet jeg til Stavanger og var der i 4 år. Og jeg begynte å jobbe litt sånn på siden på gamle verket når jeg studerte. Ja. Og der jeg begynte, og så jobbet jeg på Taket, som er en sånn gammel nattklubb for de som er litt sånn lokalkjent i Stavanger. Mm. Og var der i 3 år nesten, var der. Og så jobbet jeg også på det som var Rika Park Hotel, som ligger rett med teatret. Der var jeg også. Så jeg jobbet veldig mye ved siden av studien. Jeg hadde jo over 100% jobb en periode. Samtidig. Men det er litt fascinerende at du som 15- eller 16-åring bestemmer deg for at jeg skal bli hotellsjef eller hotelldirektør. Ja. Hva tror du er grunnen til at liksom du plutselig bare tenker det? For folk flest som jobber i som 16-åring tenker jo ikke det. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror bare at jeg har alltid hatt mål da, og vært veldig målbevisst, og jeg trenger, for at jeg skal jobbe mot noe, så må jeg ha et mål. Hvis ikke, så bare surrer man og går litt. Ja. Også synes jeg det var veldig spennende. Jeg var veldig nysgjerrig på alt som fantes innenfor alle veggene på hotellet. Også, jeg jobbet mye også når jeg var student som 16-17-åring, så jeg synes det var gøy, for man lyktes jo og fikk det til og lærte mye. Også bare tenkte, nei, dette skal jeg gjøre. Jeg hadde bare sånn indre drive da, som bare sa kjør på. Ja, så da bare gønner du på. Ja. Du flyttet til Stavanger, der du jobber jo mye og
alt jo på en måte innenfor hospitality, eller du jobber jo med folk hele tiden, ja. Så du bygger det, sikkert det type kompetanse gjennom det, og mye du kan ta med deg hele veien. Men etterpå det, så, jeg prøvde å grave litt i historien din, og det jo, du har vært veldig mange, du ender på Nordkapp, ja. På et brakkort, eller er det lov til å kalle det eller? Nei, det var etter det var år nummer to da, ja. Så det var egentlig fordi at jeg jobbet på Rica Park Hotel da, ja. Og så hadde jeg en sjef som hadde vært på Nordkapp selv, ja. Og så er det der Rica da, som ble da kjøpt av Scandic, det var der Rica sendte sine, kanskje unge lovende for å teste og se om de kunne om de var brukbare. Kula. Ja. Så da ble jeg sendt der da, og var resepsjonssjef en sommer først. Og da fikk man liksom vise litt hva man var god for. Man, det var nok der jeg måtte utfordre meg mye på hvor mye bein i nesa har du. Du jo fra Sørlandet, skal du komme her og fortelle disse honningsvågerne hvordan ting funker? Det tror jeg ikke blir så godt mottatt. Så, men alle liker jo rake tilbakemeldinger egentlig, så lenge man bare er ærlig og åpne. Så det gikk egentlig veldig bra. Ja, ok. Og så fikk jeg dette, ja, brakkehotellet, hvis man kan si det, da, 290 rom på noe som da er Scandic Nordkapp, heter det i dag. Og ja, det er ganske simpel standard, men det er mye bussgrupper som kommer inn og ut, og du skal få logistikken til å fungere da. Mm. Så mye folk og mye gjester, egentlig. Og mye erfaring, garantert. Mm, veldig. Jeg fikk jo kontroll over alle inntekter og utgifter, og det var jo mitt resultat, på en måte, selv om det var en direktør over meg. Ja. Så ville jo jeg at jeg skulle gjøre det så godt som mulig, da. Ja, ja, absolutt. Det er litt interessant at de har liksom, eller hadde, eller jeg vet ikke om de gjør det enda, men at de har et type training facility, da. Ja. For det er jo... det er jo, vi har jo litt sånne her interns og litt sånne her, og ofte det beste er jo liksom bare slippe de løs på reelle oppgaver, ja. At det ikke blir liksom for mye teori da. Men du jobber der, og så ender du opp i Karibien. Ja. Jeg var også trainee da imellom der for Rica, bare sånn før jeg var der. Så da fikk jeg også, da var jeg rundt omkring på Holmenkollen og på Nidelv, på den, noe som er Scandic Nidelven har jeg vært på, og reiste mye. Så det er jo kanskje det type intern da, som man har i hotellbransjen. Ja. Men så blir det Karibien. Så blir det Karibien, ja. Hvordan havner du i Karibien? Det var veldig tilfeldig. Det var noen som jobbet på, i Honningsvåg da, som hadde vært der tidligere og vært sous-sjef på det da som heter Lengli Resort Hotel i Guadeloupe, som er en øy som ligger nord for Martinique. Mm. Og ja, de trengte en resepsjonssjef, og så tenkte jeg, ja, det er jo gøy det. Det kunne vært spennende. Mm. Snakket ganske dårlig fransk. Det var fransk som var... hovedspråket da. Ja. Men så tenkte jeg, ja, jeg kan jo bare søke, og så hvis ikke så backpacker jeg bare litt grann i Sør-Amerika. Mm. Så jeg kjøpte egentlig, før jeg fikk den jobben, så kjøpte jeg en sånn enveisbillett til Rio, alene, og tenkte at hvis ikke så bare backpacker jeg og reiser rundt da. Ja, ja. Så det var egentlig noe det skummeleste jeg har gjort, tror jeg, fordi at pappa sa, nei, det skal du ikke gjøre, og så tenkte jeg, jo, det er gjort. Nei, jo, nei. Vi hadde en sånn en, men ja, så ble det sånn, og så fikk jeg jobben da. Og så ja, backpacket jeg bare en måned i stedet for i Brasil, og så flyttet jeg til Karibien. Mm. Likte du Rio? Ja, jeg gjorde det. Men altså, det var Rio er helt sinnssykt. Altså. Men det var litt skummelt, for den dagen jeg landet, så tok jeg taxien, jeg kom ganske sent, og da hadde det selvfølgelig vært sånn her ran på Copacabana. Så jeg bare, det var ganske sånn mye nerver fra før, jeg bare lander og bare, hva er jo dette pappa sa? Ja. Det går bra, det går fint. Ja. Det var god karma, det går sikkert bra. Det ordner seg som regel. Det gjør det. Det ordner seg, men man må passe litt på i Rio. Ja, man må det. Så er det fra Karibien til Alpen, og så til Hellas også. Det er jo, du har litt av en reise. Og Alpen og Hellas, bare ta oss kjapt gjennom det. Mm. Alpen var kjempeflott. Og da var jeg i Val Thorens da, som er et av de høyeste plassene du kan være, spesielt på den franske siden. Mange folk som er på sesong, så det er mye både dansker, engelskmenn, franskmenn, veldig god sånn mix som jobber der. Og da drev jeg et
et fullservicehotell da. Det var, de hadde stor bar som var travel og restaurant og ja, det var, hvis ikke jeg skulle feil, så var det vel cirka 60 rom, 69 kanskje. Det er så mange hotell man har vært innom som man glemmer jo av det. Ja. Men rundt der cirka. Og det var veldig spennende. Ja. Trivdes godt der. Det er noe helt eget med å bo 6 måneder på fjellet. Ja. Og det er såpass høyt at du får sånn der, vi begynte å kalle det sånn season madness. Så i januar når folk har vært der i kanskje sånn cirka 2 måneder, så er det litt, det, luftet har, er litt annerledes der oppe. Ja. Så du blir litt sånn koko nesten, hvis ikke du kommer ned fra fjellet. Så vi pleide alltid å anbefale at folk liksom tok seg en liten tur ned da, ja, til Annecy, eller bare for å få ned trykket litt. Grann. Jo, men man skal ikke jobbe eller være for lenge i høyden hvis man er i dårlig form. Nei, nei. Nei. Så det, litt, det kunne bli litt sånn mye drama med sesongerne og ja, mye styr. Ja, det kan jeg tenke meg. Men det var veldig gøy da. Så ja, jeg trivdes godt der, så der var jeg 2 år. Og så på sommeren da var jeg på Kreta. Og drev hotell der. Ja. Så det, du har jo vært på enormt mange forskjellige hoteller frem til, bare frem til dette. Så det er jo sikkert veldig mye erfaring når du tar med det. Og liksom ulike folk og ulike kulturer og alt mulig. Veldig. Man lærer... Jeg lærte veldig mye av den tiden i utlandet, hvor jeg... Ja, man kanskje blir litt mer tålmodig da. Jeg er jo en veldig utålmodig person, ja, egentlig. Men der lærte jeg meg bare at jeg, bare sitt litt stille i båten, og så ser du hvordan dette spiller seg ut, og så kan du heller. Ja. Ja, fordi det, det er, som du sier, forskjellige kulturer, og folk reagerer annerledes. Men så til syvende og siste er det så kort sesong, så hvis du ikke lykkes med en gang, så er faren ganske stor for at hele sesongen ryker. Ja. Så du må pushe ganske hardt for å komme opp der man skal komme opp. Ja. For du begynner ofte med helt nytt personal hver start av sesongen. Så da har du 6 måneder, så skal du liksom lære dem opp i 3 til 4 uker, og så skal de jo kjøre hele sesongen. Og så forhåpentligvis blir de hele sesongen, for de trives. Hvis ja, ikke så må du liksom bytte ut og hente flere. Ganske intensivt da. Ja, det er det. Du blir ganske god på å drille. Ja. Så jeg var jo sånn, når jeg kom hjem fra Alpen da, hadde jeg kjørt mye sesonger og begynte å hjelpe min gamle sjef da på døgnvill. Så uten at jeg egentlig tenkte meg, så begynte jeg å lære opp folk rundt meg. Fordi at man er bare, man er så vant til det. Så, ja, så man bare sier, ja, så nå som du skal gjøre det, så husk å ta med det brettet og ikke gå tomhent. Og man bare, for man går på sånne autopiloter. Ja. Fikk du noen gang tilbakemeldinger at dette er irriterende? Nei, faktisk ikke. Det var veldig mange som sa, det er så fint, for du bare gjør det litt sånn når vi har tid. Ja. Så jeg sa, ja, ja, jo, jeg bare tenkte det var dødtid, så jeg klarer ikke å liksom ikke gjøre noe. Så. Du er en perfekt ansatte. Nei, men der er faktisk sånn, hvis jeg ikke har noen ting å gjøre, så går jeg, hvis det er stille skift for eksempel, så går jeg heller av, så kan jeg gjøre et eller annet. Eller, ja, ja. Det... Jeg klarer ikke å sitte og tråkke. Nei. Eller stå for den saks skyld. Nei, den ser jeg. Kaledonien, flaggskipet i Kristiansand av hoteller, pusset opp. Og der har du vært hotellsjef i 4 år. Hvordan i alle dager ble du hotellsjef på Kaledonien? Nei, det var litt, egentlig en liten prosess. For det begynte med at jeg så at direktøren hadde sluttet forrige. Og så hadde de ikke lyst ut denne stillingen. Så tenkte jeg, men skal de ikke ha direktør, eller hva skjer? Og så var det et veldig spennende hotell. Så jeg tenkte at jeg får en sikkert ikke. Da hadde jeg søkt litt, faktisk litt hotelldirektørjobber i Choice, og vært på noen intervjuer faktisk inne i Oslo og litt forskjellig. Og kom ikke helt gjennom. Jeg hadde jo aldri jobbet i Choice da, siden jeg hadde vært på Ernst da, så det var jo lenge siden. Og så tenkte jeg, ja, men hvis ikke man søker, så får man i hvert fall aldri et nei, så jeg må jo prøve. Og så spørte jeg min fetter, for han jobber på Telfords, i puben som Kaledonien driver, og spurte om, ja, om han visste om de fremdeles søkte direktør, eller hva som var status. Og da sa han det at, ja, nei, de leter etter direktør. Ja, ok, har du noen kontaktinfo her, kan jeg liksom sende en mail bare. Og så fikk jeg mailadressen til HR-direktøren i Heimir nå, Katrine Glase. Og så sendte jeg hun bare CV og ja, søknad, og sa bare, hei, herre, jeg vil flytte hjem, hører dere søker direktør, kan vi ta en prat?
Så det egentlig cold søknad fra liksom. Ja, ja, ja. Helt bare tenkte sånn, ja, de har i hvert fall ikke ansatt, så jeg kan i hvert fall prøve. Ja, ja. Og hun jo kjemperyddig og veldig, veldig fin, Katrine, så hun, jeg fikk jo svar med i gang, og at gjerne ville ta en prat med meg, og så, oi, shit, det var jo, det var bra. Ja. Ja, og så traff jeg henne når jeg var hjemme, imellom, det var imellom sesonger, eller om det var midt i en sesong, så tog vi en prat, og satt vi faktisk på den, når det var frøken Larsen, ja. Satt vi der, det de som lokalt kjente Kristiansand. Skjønne til frøken Larsen. Ja. Ja, det var veldig fint. Og da ble vi faktisk sittende i 2 timer og snakke. Ja. Og det har jeg aldri gjort med en potensiell arbeidsgiver før. Så vi bare klaffet meg i gang, hadde veldig mange ting ja, til felles, og syn på hvordan vi ville ha det. Og, ja. Ja, vi klaffet veldig bra. Også, men så er det jo noen andre som, som bestemmer ofte hvem det er som skal bli til slutt. Det er jo ofte CEO-en. Så da møtte jeg Terje Ropstad litt senere da. Men i mellomtiden så hadde jeg et sånn dårlig Teams-intervju hvor jeg hadde veldig dårlig dekning når jeg var i Alpene. Og det var ikke så veldig mange plasser man kunne sitte og ha intervju, for jeg hadde et lite kontor, og det var en bøttekott under en trapp, og mye sikringer, og alle fløy inn og ut, så jeg satt på en kafé, hvor det var snøstorm ute, og jeg tenkte at, shit, dette nettet her, det kommer aldri til å holde. Nei. Og det gjorde jo ikke det, så vi hørte jo ikke halvparten av hva hverandre sa. Nydelig. Ja, deilig. Og da tenkte jeg bare at nå røy den jobben, det skjer ikke at jeg får den nå. Jeg tenker at hvis ikke hun har bedre styr på de tekniske sakene sine enn det da, så kan hun vel bare drite i det. Og det hadde jeg også tenkt hvis jeg ikke hadde bodd i Alpene, og visst at det er litt forskjell på nett. Ja. Og været påvirker mye. Ja. Så da tenkte jeg, shit, det blir ikke noe med det, tenkte jeg. Og så hørte jeg jo ikke noe på kjempelenge fra det. Nei. Så tenkte jeg, ja, da røg den. Men så husker jeg ikke om det var meg eller Katrine som sa hei, nå kommer jeg hjem. Eller. Men så fikk jeg et intervju sammen med Katrine og Terje. Og da, Terje er jo veldig, veldig på og stiller mye spørsmål og gravde mye. Så, og han, vi snakker litt om det, han ser jo litt streng ut av og til. Så hvis du ikke helt... Så veldig glede til deg. Men så er jeg litt usikker på hvordan det hadde gått da. Om det liksom, hadde det gått bra eller hadde det gått dårlig. Så jeg tenkte så enten så gikk det helt topp eller så gikk det rett i dass. Så vi får bare se. Ja. Så gikk det jo veldig bra da. For dagen etterpå så ringte Katrine og tilbudde meg jobben. Og jeg sa jo ja før jeg hadde hørt betingelsene. Og det var, ja, det var litt sånn når du kjenner at det er rett tid til rett sted da. Ja. At dette... Det er dette jeg skal gjøre. Ja. Det er dette jeg jobber for. Nå skjer det. Det må jo være et enormt høydepunkt i karrieren. Vi har hatt, jeg har hatt noen sånne ganger. Den første gangen vi signet en svær kunde, og liksom, du på en måte visste at okay, selskapet kommer til å... Nå klarte vi det, liksom. Eller sånn her. Nå er det et så stor kunde at nå kommer vi til å leve et år på denne her. Ja. Det var helt euforisk, altså. Det må jo ha vært en vanvittig følelse å kjenne på det at liksom, ja, nå er jeg hotelldirektør på Galdone. Ja, jo, det var det. Og da, altså, nå også er det et kjempeflott hotell, og det var jo det som var det mest altså, nyoppusset hotellet i Kristiansand da, og har jo et stort navn i hele Norge på grunn av historien der. Så det var veldig prestisje for meg. Og så var det jo det at jeg klarte det før jeg ble 30. Jeg hadde jo som mål at det skulle bli før jeg ble 30, så jeg fikk jo tilbudet før jeg hadde bursdag, og så ble jeg jo 30 før jeg begynte, men jeg hadde signert kontrakten for det. Det var det viktigste. Men jo, det var... Ja, jeg var litt sånn utenfor meg selv da. Jeg sto liksom, jeg husker jeg sto i en leilighet i Stavanger der, for da jobbet jeg på døgnville litt, og jeg sto der og bare hoppet jo opp på meg selv, vet du, hvis ikke hun skulle gjøre av meg. Så, også, hva gjorde du for å feire? Jeg gikk på jobb. Jeg hadde skift, jeg hadde kveldskift. Det må ha vært et bra skift. Ja, det var veldig bra skift. Ja. Det var det. Nei, vi gikk rett ut og spiste biff. Ja. Nei, det hadde jeg også gjort hvis jeg ikke hadde planlagt at jeg skulle jobbe. Ja. Så jobber du der en stund, og så, nå er du jo, du har vært sjef litt grann for Visit Sørlandet. Hvordan havner du inn i det? Og det er jo på en måte,
du har jo en, hvis du ser på en måte karrieren din, så den relativt rett, for det hotell hele tiden, og det hotell over hele verden, holdt jeg på å si. Ja. Men så du over på destinasjon, og det jo et, det jo en liten sving du har tatt karrieremessig. Ja, eller havnet på siden, som du sier, ja, han litt utenfor. Ja, ja, men, ja. Men det jo det har jo mange likhetstrekker likevel. Mm. Både med på en måte dette her med destinasjoner og hospitality og alt dette her. Mm. Så det jo garantert veldig mye paralleller du kan dra uansett. Men hvordan havner du som sjef for Visit Sørland? Det begynte jo med at hun som var daglig leder før meg, Synnøve Aabrekk, tok en telefon og spurte om jeg kunne være interessert i å søke på sin stilling. Så sa jeg egentlig bare, det har jeg ikke tenkt på. Mm. Så det må jeg nesten tenke på. og så begynte jeg å tenke litt på det, og så tenkte jeg at ja, kanskje det. Mm. Og det handler litt grann om at jeg er jo veldig utålmodig. Mm. Så jeg trenger at ting skal skje. Jeg trenger at jeg er best i motbakke. Jeg er ikke så veldig god når alle rutiner er satt og ting bare turer og går, da kan jeg kjede meg. Du egentlig litt gründer? Ja, kanskje. Ja, uten å ha startet egne selskaper, men du er liksom dra ting opp. Jo, men få ting opp og kjøre. Jeg driver det som det er mitt eget, ja. Og det er jo på godt og vondt. Ja. Det er jo, da mener man jo veldig mye om veldig mye hele tiden, og hvis det er noen ting som ikke liksom, hvis noen sier at nei, du kan ikke gjøre det, så blir det jo også veldig tøft da. Ja. Sånn? Så det er jo det som er når man er den personligheten som er da. Man får veldig mye for det, og det vet jeg, men når man av og til ikke skal gå den retningen som man kanskje ser, så kan det bli litt sånn, ja, litt gnisninger. Ja. Men jo, da er nå kanskje det. Så men du blir trigget av at folk sier at dette er folket til? Ja, det blir jeg veldig trigget. Ja, meg også. Da sier jeg bare, ja, bare vent. Ja. Vi får se. Snakkes om et par år. Det var et par som sa det til oss også. Jeg ble selskapet, jeg tenkte, følg med, altså. Ja. Men jeg ble også dritmotivert av det der. For det ble nesten sånn at du får mer bevis eller noe sånt. Jeg får energi av det. Ja. Så det er da jeg sitter på kvelden og holder på. Jeg er jo best under press, sant? Ja. Så det gir meg et press på at bare se, bare vent og se. Så egentlig så oppfordrer vi alle til å si det til Hege. Ja. Du kan sitte jo hatt. Sitter og jobber hele natta og kvelden og alle helgene. Og, ja. Men du får gang på dette her, så må du bare gå hen til og si at det er dette folk. Nei. Da blir det gass. Da blir det gass. Så kommer du inn i den her. Prate litt om det, for du har jo, jeg må jo si at når du kikker på det, du virker uredd. Og du virker også søknadsvillig og på en måte eventyrvillig, og du på en måte, det er garantert masse utfordringer som du har fått her, som du har tatt på en måte og prøvd da, og potensielt ikke vært helt kvalifisert til. Og det er jo en, vi diskuterte det jo litt grann før her, men jeg opplever kanskje av og til at noen, og da, dette mener jeg i beste mening, men noen jenter, de undervurderer seg selv litt, og tør ikke å på en måte søke på jobber som er bittergrann over disse kompetansenivåene, som jeg mener at de lett kunne ha bare klart. Men hvilke på en måte betraktninger har du gjort der rundt det, og hvilke råd vil du gi til på en måte unge jenter som skal ut i arbeidslivet nå? Jeg er veldig uredd, det må jeg bare si først og fremst. Ja, jeg er det. Og noen ganger så tar jeg litt sånn vann over hodet, det gjør jeg. Ja. Og da må man legge inn hjerne for å passe på at man kommer i mål. Ja. Men hvis jeg skal gi noen råd til det, så er det ikke overtenk det. Mm. For det er det veldig mange jenter gjør. Mm. Hvis du begynner å sette deg ned og skal begynne å kalkulere på hva er det jeg kan, så du ser en utlysning og ser at nei, jeg kan bare 80% eller 90% av disse, så de siste 10 kan jeg ikke, så da kan jeg ikke søke. Nei. Som veldig mange jenter tenker. Ja. Fordi at du må tikke alle boksene. Det er litt sånn, vi er litt sånn perfeksjonister, mange jenter. Og det må man bare legge litt fra seg. Også hvis man har et mindset da, hvor man ønsker å utvikle seg selv, så forstår man at hvis jeg kan de store bolkene, eller noen av de, så kan jeg lære meg resten. Ja. Og det er jo ingen som tenker at når de ansetter noen, at de kan hele jobben. For det kan de ikke. Nei, nei. De skal jo få litt opplæring. Men så synes jeg kanskje det viktigste er at man skal få lov å finne sin vei selv. Mm. Hadde jeg kommet inn i en jobb og fått en sånn
en plan på alt dette her skal du gjennom, og dette skal du gjøre, så tror jeg bare det snudde i døren og gått ut igjen. Fordi at man må finne ut av det selv. Man må få pakke hverdagen, synes i hvert fall jeg. Og det er det som er spennende. Men ikke overtenk, bare gjør det. Bare gjør det. Bare gjør det. Det er jo rene Nike-commercialen her. Just do it. Jeg er glad i Nike. Nei, jeg har faktisk ikke så mye for Nike, men, men jo. Ja, gønne på. Ja, bare ikke tenk så feil på det, men vær villig til å legge, du må være villig til å legge inn timene da, som kreves, for det kreves litt timer på kveldssiden. Det krever at du er på, oppmerksom, og får med deg da, hvis du ser at det er ting som, dette kan jeg for lite om. Men du kan jo spørre en kollega eller en venn eller noen andre som kanskje kan lære deg. Ja. Eller bruke Google eller ChatGPT for eksempel. ChatGPT. Det er mye man kan gjøre. Ja, det er mye man kan gjøre. Og så tenker jeg også at det er ikke så den frykten for å gå på trynet, det trenger man ikke være så veldig redd for. Første jobben jeg hadde ut av BI, det var i Drammen. Da ble jeg med i et sånt der gründerselskap rundt helsekost, og det holdt jeg på med i 1,5 år. Og det gikk bare ikke. Vi fikk det bare ikke til. Så der tok jeg med vann over hodet. Men i ettertid, og så endte jeg opp i Stavanger da, så da ble det Aftenbladet etter det, som var en veldig fin opplevelse. Men der og da var det ekstremt flaut å ikke få klare å få det til. Og så var det liksom så mye sånne tanker og ting du må bare jobbe deg gjennom. Men også tenkte jeg tenkte at det er veldig mange andre som ser på meg og synes at dette er ikke hånlig eller sånn, men liksom og nå klarte han det ikke på nå gikk han på trynet liksom. Det visste vi og sånn der. Men det tror jeg nesten var mer satt i mer i mitt eget hode enn reelt altså. For det virket ikke som det var. Når jeg pratet med folk, det virket som folk brydde seg egentlig ikke. Det som man bare må vite er at folk har nok med seg selv. Det er ingen som bryr seg om dette her. Det var det jeg kom til konklusjonen etter hvert. Det er jo ingen som bryr seg om dette her. Så det beste jeg kan gjøre her, det er bare på en måte å skrive ned alle lærdommene jeg har tatt av dette her og prøve å bruke det. Så jeg opplevde i hvert fall selv at når jeg tok med meg det inn i Reinhardts Media, så hadde jeg allerede gått på mange smeller som jeg klarte å unngå her da. Men det tenker jeg også at det liksom, det å ikke være redd for å feile, det er liksom, det går helt fint å gå på trynet. Det gjør det. Det men så er det sånn, noen ganger når man gjør feil da, så er det bare hvor lang tid går det før du oppdager at du har gjort en feil, for at du kan rette den før det går helt skjeis. Ja. Så det er liksom det der med å være våken da. Fordi at, og det er veldig sånn, jeg synes det er helt greit å gjøre feil, og man lærer jo hele tiden. Ja. Men hvor fort tar det, hvor lang tid tar det før du ser at du er på feil spor, for at ikke det går helt skjeis. Det tror jeg er viktig. Ja. Så dette her med også tilbakemeldinger er veldig liksom... Broparten av tilbakemeldinger er konstruktive og ikke tenke det er også noe jeg måtte jobbe litt med i begynnelsen bare, for da fikk jeg en del feedback på det der, ja, dette gjør du feil og dette gjør du feil, så tenkte jeg det er noe tullball liksom. Jeg gjør ikke feil liksom. men broparten av tilbakemeldinger er jo godt ment, selv om av og til så kan de komme ut litt hardt og sånn der, men det er også noe jeg har prøvde å liksom jobbe litt med da, at ok, når jeg får feedback, så er det er liksom, jeg kan jobbe med måten jeg tar det på. Og veldig ofte så er det, kanskje noe hold i det, og noe jeg kan lære det. Ja, og så tror jeg kanskje noen ganger, i stedet for å vente på at feedback kommer, eller spør, for da får du det litt underveis, i stedet for at det bygger seg opp til at noen liksom må komme og si, du, hei, du, nå gjør du sånn og sånn, og det gjør at det går utover meg, og da får ikke jeg det, og så, eller da skjer det med meg, eller sant? At man liksom er litt proaktiv på det, og da tror jeg justeringene kommer fortløpende, i stedet for at det blir en stor som har bygd seg opp og irritert, at man liksom er på et sånn bristepunkt, liksom. Ja. Det tror jeg er viktig. Åpen dialog, og ha dialog hele tiden. Ja, og det blir jeg ofte å si til de teamene som jobber tett på meg, at det er viktig at det er høyt under taget, det er viktig at dere sier imot meg, og ikke bare sitter og hører og nikker, for det at da, jeg kjører jo bare på, jeg gønner jo på, jeg vet jo sant, jeg løper jo, sant? Og hvis dere sier ja, så regner vi at jeg har forstått, og hvis ikke jeg har forstått, så løper jeg her, og så står alle her borte. Ja. Og da, det funker jo ikke. Nei. Sånn at da må jeg jo fortelle hva det er jeg misser for noe. Ja. Fordi at jeg er jo opptatt av fart, sant? Ja. Sånn at når man er opptatt av fart, så må man passe på at alle er med. Ja. Så må man ha noen sånn kontrollspørsmål underveis. Ja, det er viktig det der, altså.
Jeg hadde fått tilbakemeldinger på delegering, for ja. Av og til så har jeg sagt at vi må lage en presentasjon om dette og dette. Ja. Og så sitter og så tenker jeg at noen må lage den. Det ikke meg. Men da er det ingen som vet hvem som er, skal gjøre det. Så det har jeg fått feedback på, at jeg må være tydelig hvem ja. Som skal gjøre dette her og liksom sånn da. Så. Mm. Men det ja. Det er bra. Ja. Sjef for Visit Sørlandet, mm. du kommer inn her. Hva er på en måte planen med Visit Sørlandet? Hva ja. Du tenker å revolusjonere her? Først så, jeg tok jo over et team som var ganske lite når jeg begynte. Sånn at under pandemien så var det en del som slutta. Mm. Og man erstatta ikke de. Sånn at det var et team på 4 inn i 2023. Og så kom de tilbake fra permisjon. Så nå er det egentlig å bygge det litt opp igjen. Så vi, nå har vi 8, sånn som det egentlig var før pandemien. Mm. Og få litt stabilitet overalt. For det, når jeg begynte, så løp alle bare som en strikk. Og det gjorde jeg mye i vår også. At man bare blir dradd alle veier, i stedet for å sette styring, kanskje. Ja. Så det er litt sånn, sette tydelig retning for Sørlandet. Mm. Selvfølgelig høre på hva hotellene og partnerne mener og ser, og være tett på markedet. Det er jo viktig at man vet hva som rører seg hele tiden. Ja. Men det som kanskje er det største skal si, oppdraget da, er jo å prøve å få sesongen til å være jevnere. Mm. Sommeren er kjempebra. Den skal vi jobbe med og vi liker å holde, og den skal fortsette å være bra. Mm. Men vi er avhengig av at ting er litt mer jevnere for at bedriftene skal slippe å gå fra 20 ansatte til 100 på sommeren. Det er mye mer bærekraftig hvis man kan ha flere årsverk gjennom hele året og fordele ting litt mer utover. Og det er jo selvfølgelig en kjempevanskelig oppgave, og det er jo ikke bare meg som kan gjøre det. Jeg trenger jo at alle gjør det, og alle tenker på det, mm. og tenker på hvordan vi skal pakke Sørlandet. Mm. Helt ifra Risør til Hovden, Sirdal og Flekkefjord. Mm. Det er et stort område. Ja. Mye som skal tas inn. Men det er jo en blanding av turisterne som kommer både fra utlandet og Norge, men ikke minst også forretningstrafikken. Mm. Det er den som bygger uka ofte for hotellene. Ja. Og det er de som spiser på restauranter, og de som gjør teambuilding-aktiviteter i ukedagene. Da. Mm. Så kan du få litt mer helger og ferier og det med turister. Og du kan strekke sesongen lenger også. Ja. Og det får vi med internasjonale gjester nå, at vi ser at det er flere tyskere og nederlender som er her ferier i august da, når vi egentlig begynner på jobb igjen. Ja. Så det er kjempebra. Men, og det er blitt veldig mye bedre. Sørlandet, altså vi har flere og flere besøkende for hvert år som går. Mm. Vi ligger veldig godt over 2019. Mm. Så vi er på veldig, veldig god vei. Og det er jo det er selvfølgelig alltid lettere i medvind, men da kan man sette enda mer fart. Ja. Hva tror du er hovedgrunnen til at det øker? Vi er jo, altså Kristiansand har jo liksom blitt litt sånn knyttepunkt nå, vil jeg si, fra Europa og inn, med alle ferien. Mm. Så det er jo kjempeviktig at det fungerer bra, og at vi kan fortsette å ha så mange avganger som vi har. Mm. Det betyr veldig mye, og det nye markedet med nederlendere med Holland Norway Lines er kjempebra, og Fjord Line, som også markedsfører seg mye i Danmark. Ja. Så økningen er stor på Tyskland, Nederland og Danmark, egentlig. Ja. Tror du det har blitt hjulpet av svak krone? Selvfølgelig. Ja. Mm, absolutt. Kjempemasse. Men den kom litt senere. Mm. Det er jo først i denne sommeren her at vi ser hva egentlig ferietrafikken har gjort. Ja. Vi fikk det litt i fjor også, men i år har vi en skikkelig økning med Fjordløgn, som også kjører 5 avganger på sommeren. Ja. Så det var den som begynte, og det var det vi så at forhåndsbookingene kom tidligere fra internasjonale gjester, og så at dette kom til å bli en veldig bra sommer, og det har det blitt og er. Mm. Og så får du liksom svak krone på toppen av det. Og det er bra for både norske gjester som ferierer mer i Norge. Man har fått mer smak på Norges ferie, og det er bra. Og så ser man kanskje at man ikke overnatter like mange netter, kanskje, siden økonomien er strammere. Og da får man... Men så får man en påfyll med internasjonale gjester. Mm. Sånn at det er litt ned på norske overnattinger, men ganske mye opp på det internasjonale. Ja. Så litt som forventet, og vi så den tendensen i fjor også. Mm. Det er jo veldig fint da. Hvordan ser på en måte september-oktober ut?
September og oktober er jo gode konferansemåneder, og også gode sånn, hva skal vi si, helgetur-reisens. Så september ser bra ut. Får du konferanser fra utlandet? Ikke så veldig mye, men der ønsker vi å spille mer både på UiA og sykehuset. Ja. Og der har vi et prosjekt som heter Møtebyen, som ligger under Visit Sørlandet, hvor man da jobber med å få de til å ha, altså, lage sine egne konferanser og styre de etter når vi egentlig trenger de. Da. Ja. Og der får vi en del. Ja, okay. Vi er der for, men der får vi ofte store, og vi får nasjonale. Og da vi er oppe og sitter med og bidder på ting som er opp mot 2000 gjester nå. Ja, okay. For Kristiansand. Så, men på 2000 gjester, da må du ha store samarbeid. Ja. Det er jo ingen hoteller i Kristiansand. Det er 2000 gjester. Nei, men Møtebyen er jo et stort samarbeid med alle hotellene i Kristiansand som er med på det. Og da drypper du på alle. Og det er jo det som er poenget, at Maria som jobber med det skal selge hele byen da. Ja. Og på sikt så ønsker jeg at hun skal selge hele Sørlandet, sant? Mm. At vi kan bli så store, for det, det trengs i distriktene nå. Ja, kult. Hvordan får du nederlendere og tyskere til å komme her på vinteren også? Det er veldig spennende, for i desember så vi, da var jeg på Kaledonien, og da så vi jo at det kom veldig mange nederlendere med Holland Norway Lines. Ja. Ja, så det som er viktig er jo at det finnes bra tilbud i byen, at ting er åpent. Mm. De kommer jo inn onsdag, fredag, søndag, så vi har en utfordring på søndager, hva man skal gjøre når man er inne. Og da pakker vi litt, vi har samarbeid med Trollaktiv og Holland Norway Lines, hvor de ser på forskjellige ting man kan gjøre, og Sørlandet kunstmuseum, sånn at vi liksom klarer å ha noen tilbud oppe for det når de kommer. Ja, kult. Men det er jo det er jo det som kanskje det er ikke mest utfordring på det internasjonale markedet, men det er tøffere for det norske kanskje. Ja. Så det er der vi har et potensial for å snakke om hva man kan gjøre på vinteren på Sørlandet. Mm. Kanskje spesielt byene. Man vet jo at på Hovden så kan man stå på ski og kose seg og ha det veldig fint, og det samme kan man i Sirdalen. Ja. Så der er det er jo veldig lett å snakke om. Men så igjen da, så er det hvordan selger man Hovden og Sirdalen på sommeren. Mm. Den er jo, for det er jo der som kanskje de har litt lavere trykk. Ja. Og da er det jo fjelltopp, man går på fjelltoppen, man kan sykle, man kan gå tur, altså det er mye man kan gjøre. Den der go-karting-greien vi gjorde i Sirdal, det var sinnssykt gøy. Var det? Ja. Selv om det var noen som mente at vi kan ikke kalle det go-karting, for da måtte ha motor. Men her er det jo uten motor. Men det var sinnssykt gøy. Bare en liten disclaimer der, vi har jo jobbet med Visit Sørlandet. Men det var et av, det vi gjorde, det var kaltes oppdrag Sørlandet, og det er et av liksom, mission statementet vi fikk, det var jo vi må vise Sørlandet. Vi må vise alle aktiviteter man kan gjøre på Sørlandet. Og det var enormt mange ting man kunne gjøre. Det var veldig mange ting som jeg ikke visste at man kunne gjøre på Sørlandet en gang. Nei. Men det var mye stas. Men det ser vi at våre nettsider Visit Sørlandet da, har veldig mye treff. Så vi har jo over 3 millioner som er inne og besøker de hvert år. Mm. Og vi ser at vi sender mye trafikk ut til partnere. Ja. Og der er det jo veldig mye man kan se, altså hva man kan gjøre, man kan oppdage nye ting. Det finnes liksom tangsafari, altså alt mulig finnes, sant? Så det er liksom det å bare være litt nysgjerrig da, og kikke litt. Ja, vi har holdt på med denne dykking her i Lyngør. Nei, hvor var det? Ja, vi var dykket, for det fanns sånn her, masse forskjellige greier. Jo, men det er jo kjempespennende. Ja, det eneste som er litt dumt er hver gang kona spør om vi skal gjøre et eller annet, sånn at vi må gjøre noe helt nytt da, så tror jeg nesten har gjort alle sånne her aktiviteter. Nei. Jeg har prøvd alt mulig. Men det er jo første gang for hodet, så du må jo være med en gang til da. Nei, det er jo det er ganske bredt tilbud over ting man kan gjøre altså, på Sørlandet. Det er det. Når du har en destinasjon, vi har jobbet med litt ulike destinasjoner, så er det jo ofte en samling, og de er jo ikke alltid helt likt strukturert, disse her visit-destinasjoner, men det er ofte en samling av veldig mange aktører, og naturlig nok så vil noen av de være konkurrenter, så de vil konkurrere med hverandre. Og noen vil jo kanskje tenke at de er konkurrenter uansett, for det
Man konkurrerer om tid og oppmerksomhet til folkene. Hvordan får du disse bedriftene og aktørene til å jobbe sammen og på en måte, i stedet for å kjempe om kaka, jobbe så kaka blir større for alle? Det synet tror jeg er blitt endret over ganske lang tid nå. Ja. Så jeg ser det at på Sørlandet nå så er det mye mer hvordan kan vi heller stjele fra Rogaland eller Oslo eller Trondheim, men hvordan kan vi få en del av de store kursene eller konferansene som går på tur ofte, som bytter byer, altså bare få Kristiansand med på det, hjelper jo veldig. Så det er en del av det, og så er det det å tenke at samarbeider vi, så fyller du ett hotell, så nyter du godt for restaurantene i byen, for de går ut og spiser, eller de overflødige kommer på nabohotellet, sånn at man forstår at det ikke alltid er sånn at man trenger å få det på, til sitt hotell, så lenge det kommer til byen. Og jeg tror at det synet har blitt mye bedre. Det har egentlig vært sånn så lenge jeg har vært i Kristiansand, så det er mye som har skjedd de siste i hvert fall 15 årene på det. Det er ikke lenger sånn at man går til nabohotellet og går og kikker hvem er det dere har på kurs, og ja, nå ringer jeg til de liksom. Det, den tiden er ferdig. Man vil heller prøve å se hvem er det som man vet at har store ting som man kan trekke til Sørlandet da, for å skape mer aktivitet. I stedet for å spise av markedet til hverandre. Det er en dårlig strategi. For det er jo det at når man jobber sammen, så på en måte kan man jo gå opp og claime nye jobber da. På en måte andre typer oppdrag da. Ja, man kan det. Nei, det er veldig interessant. For det er jo med så mange forskjellige aktører da, som tilbyr så mye forskjellig, så er det jo det at du kan sette sammen ganske interessante pakker også på aktiviteter og sånn, og liksom gjør mye forskjellig sånn sett. Ja, alle vil liksom samarbeide, og det er veldig positivt. Så det alle ønsker å samarbeide med aktiviteter og restauranter, og det er det samme som hvis de selger inn en gruppe på, la oss si, 200 stykker da, som skal til Kristiansand, og så skal de spise en plass. Så kan de kanskje ikke spise, kanskje det skal være 3 dager, kan de ikke spise hver dag på hotellet, de ønsker jo å spise en annen plass. Så vil man jo koble på seg noen partner der, og da nyter jo alle godt av det. Så det er veldig riktig fokus på det i Kristiansand nå. Hvis du kunne hatt alle ordførerne på Sørlandet i et rom en time, hva hadde du sagt og oppfordret de til? Jeg hadde jo det på generalforsamlingen nå, men først på i juni, og det, jeg trodde jeg skulle svette ned, altså, det var helt forferdelig. Jeg tenkte at nå skal alle skyte meg, for alle har jo liksom en interesse i Visit Sørlandet. Alle mener jo noe om det man holder på med hele tiden. Og uansett hva jeg gjør, så kommer jeg til å gjøre noe som noen synes at det er drit. Sånn er det bare. Jeg kommer til å gjøre det, og det er bare fordi jeg er så uredd. Så jeg kommer til, det vet jeg bare, så er det bare hvor mye man skal tåle for. Men hva jeg ville sagt da, er jo det, vær litt tålmodig, gi meg litt tid til å få lov til å få fart på det, men også vær bevisst på hva dere legger igjen også. Som destinasjonsselskap så trenger vi ressurser, og det er kanskje noe av det som blir kuttet først, at plutselig så får man beskjed om at man får kutt i midler i desember, og så har man lagd budsjettet for neste år allerede. Det er jo kjempevanskelig og uforutsigbart. Vi trenger jo at det er forutsigbart for å kunne drifte. Og hvis man da har stabilitet i det, så er det jo lettere å satse selvfølgelig. Så det er jo en del. Og så er det det med å bryte litt de der sørlandsfordommene da. At tørre, og det er jo fint at de tørre å si det de mener, det er veldig bra, det er jeg veldig glad for. Men det er jo ikke alle som er sånn da. Nei. Men liksom ikke, i stedet for det da, kanskje tenk hvordan de kan spille meg god for eksempel, hvordan kan jeg spille de god, for jeg ønsker jo det beste, sant, for de. Jeg vil jo at de skal lykkes, og jeg håper jo at de vil at jeg skal lykkes. Men at man kan løfte hverandre da. Det er, og ja, for det var noen som sa at ja, det kan hende at det kommer noen litt sånn tøffe tilbakemeldinger på generalforsamling, sånn. Jeg bare, ok, ja, vi får bare se hvordan det går liksom. Det var jo livredd, sånn. Og så er det jo sånn, men det gikk jo kjempeflott, så det var jo ingenting. Men da hadde jeg jo ikke levert liksom noen ting av det som var mitt da, på en måte i fjor. Så. Nei. Men kanskje det at, ja, jeg vet ikke, løfte hverandre, prøve å se hele året da.
og forstå hvor det, hvis de kan legge noe trafikk da, at de prøver å styre unna kanskje de måneder som er veldig gode fra før da, hos hotellene og restaurantene og aktivitetene som de har i sine kommuner. Ja. Spør, når er det dere trenger det mest? Mm. Ja, vi trenger det i februar. Ja, ok, da kan vi prøve å styre det dit da, ja. Og kanskje gjøre rom litt på planleggingen. For det er jo det man ofte får, at nei, det passer ikke da, for det at da, skal, da har man, er man i den fasen eller holder på med det, så da kan man ikke ha konferanse da. Så det sånn, nei, det gjenspeiles i hele det norske markedet i alle store byer. Ja. Jo, men det gjør det. Ja, det gjør det. Så det er jo litt sånn, kanskje man skal, hvis man kan få til noe sånt og tettere dialog på det, så er det kjempebra. Ja. Mm. Vil du si at det er litt, at dialogen kan bli bedre? Det kan han alltid. Ja. Det er det samme kommunikasjonen, og man vet alltid at man kan kommunisere bedre. Ja. Man kan være alltid enda tydeligere. Det kan være enklere å kanskje ta opp telefonen, det kan være enklere å stikke inn og si hei, og sånn er det alltid, uansett hva man jobber med eller hva man holder på med, så er det det. Og så er det lett å, det vet man jo selv, å anta at sånn er det. Ja. Eller når Jan Oddvar Skisland sa til meg, du må bare stikke inn og ta en kaffe hos meg en dag du er der oppe, og tenkte bare sånn, det tør jeg ikke liksom. Så, men du vet liksom, men det er jo egentlig bare veldig godt ment. Ja, ja. Og det er jo veldig fint, for da sitter han tettere på det, så at man egentlig bare, det må man bare gjøre, sant? Ja, ja. Men man føler at man kanskje ikke fortjener det da, jeg vet ikke, sånn, det er liksom, nei, ja. Nei. Ja, nei da. Nei, det er mye, man kan tenke. Ja, det er det. Da kan du være han, jeg føler ikke så godt med, men det ser, kan det se ut som at Mathias Bernander blir nye kaffepartneren? Ja, det kan, jeg har ikke tatt noen kaffe enda med Jan Oddvar, men det kan se ut som det kan bli det, ja. Ja, ja, men det, jeg tror han er ganske fremoverlint og, på ballen, altså. Han er kjempe, han burde du faktisk invitere. Ja, jeg skal det. Jeg, Mathias skal på podden, det er ikke noe å lure på, altså. Nei, jeg gikk på videregående med han. Ja. Han er en skarp type. Veldig. Han er veldig, så han er, ja, skarp type. Allerede hatt en kaffe med han, så vi er på... Har du, ja? Ja, han har du hatt kaffe med. Ja, det er ikke så skummelt. Nei, det er ikke så skummelt. Nei, ja, men jeg vet ikke, jeg har aldri liksom vært i det politiske bildet, sant? Så jeg har liksom kjent at det... Nei. Ja. Men han er 89-modell sammen som oss. Mm-hmm. Så han er, ja. Du kommer jo mest sannsynlig ikke til å jobbe i Visit Sørlandet for alltid. Nei. Men det vet vi ikke. Men når du er ferdig i Visit Sørlandet, hva ønsker du at på en måte skal sitte igjen og med om Sørlandet? Hva skal folk sitte igjen med om Sørlandet etter du er ferdig? At vi opplever som fremoverlent, og at sesongene er ikke så store svingninger. Vi kommer aldri til å klare å viske de ut, det er vanskelig. Men at det er jevnere, at man har klart å få mer trykk i helger og januar og februar. Og ikke minst at store kurs og kongresser kanskje allerede er planlagt mange år fremover i tid. Ja. Sånn at man ser at byen blomstrer. Det er nok kanskje den som sitter mest. Ja. Altså at man har et destinasjonsselskap som er på da, som ligger godt sånn langt foran kanskje mange av de andre, og Knus og Visit Oslo og litt sånn. Ja. Neida, men du vet litt sånn, det var med litt positiv konkurranse. Ja, man må det er kjempefint. Ja. Nei, men så er det, vi jobber jo også mye med for eksempel prøve å få til at man kan booke direkte på våre sider, og det har vært en sånn evig diskusjon, og får man det til, og blir vi for kommersielle, og, men det er så stort ønske, så det er jo sånn stor ball som jeg håper at vi klarer å lande. Mm. Det kan godt hende at vi klarer i år eller neste år. Ja. Men det har vært diskutert så utrolig mye. Så det håper jeg at vi klarer, for da er det mye lettere for gjestene å boke alt med i gang, i stedet for å gå inn på hver side selv. Ja. Så, men store linjene, at vi er fremoverlente på ballen og god kontroll på hva som beveger seg. Ja. Kult. Det er jo dette her vet jo du garantert, men det er jo noen som ikke, men det å få en sånn bookingløsning til å funke sømløst på en sånn side, det er en mye større oppgave enn det folk tror altså. Det er ikke bare å kneppe inn en liten sånn en kalender trykk her altså, for det, du skal ha alle disse her systemene til å snakke med hverandre og sånn. Altså alle forskjellige systemer inn der også, vet du sant, så å få liksom alle hotellkjedene har hvert sitt system for eksempel, eller alle restauranterne har hvert sitt system, så skal det snakkes inn mot en portal. Ja. Ja. Det tar litt tid. Det gjør det, men det hadde vært bra. Ja, det hadde vært veldig bra.
Jeg husker når vi jobbet i Aftenbladet, det jo dette her å gjøre ting på nettet som jo mer sømløst du klarer å gjøre det, jo høyere konvertering har du jo. Jeg husker de hadde det var liksom et av de tingene de skulle demme opp med mot Facebook-annonser da. For det var, på den tiden så var jo Facebook-annonser veldig mye billigere. Ja. Men det var at du kunne ha annonser, og så kunne du ha one-click purchase i annonsen. Mm. Så hvis du så et eller annet du likte, så kunne du liksom trykke bare kjøp, og da lå jo... Ja, det husker jeg faktisk. Ja, og da lå jo adressen din inne, for Schibsted hadde jo all dataen din, de hadde betalingsinformasjon, så det var liksom ingen, du trengte ikke fylle inn noen ting, det var bare bom, rett hjemme i posten, eller et eller annet sånn der da. Så det var ganske... de hadde flere testgreier på det der. Men det er jo, ja. Jo, men jeg tror jo også at man kjøper mer der, for når man i planleggingsfasen, så vil man veldig mye ofte, og så sjekker man ut veldig mye, og hvis det enkelt, så booker man det bare. Mens hvis det litt stress, eller litt vanskelig, eller man må gå innom veldig mye, så blir det sånn, nei, dette jeg gidder ikke, vi finner ut av det når vi reiser ned. Og så gidder man ingenting på en måte, for da man der, og så ser man hva som i nærheten. Ja. Jeg leste en statistikk, det var et par år siden, men det var at folk bruker mer tid på å planlegge reisen enn å reise. Ja. Enn selve reisen. Ja. Så det litt sånn her, da kan du skjønne hvorfor alle disse her, våre Instagram-kontor lever på en måte, og hvorfor folk er veldig sugne på informasjon før de drar til et sted. Ja, det er det. Folk flest planlegger veldig. Ja, jeg jo, tilhører ikke den rasen der. Nei, men jeg også. Vi møter noen folk der. Er det ikke boket overnatting engang? Nei, det, men jeg har lært meg at jeg må det litt, planlegge litt mer nå. For sist nå så reiste vi jo meg og kjæresten og hans to jenter. Så da måtte jeg planlegge litt mer. Ja. Sånn at vi ikke, men jeg kan jo ha en tendens til å finne ut at oi, shit, vi reiser i morgen. Ja, vi pakker. Og nå er det ikke bare meg jeg skal pakke for, så nå skal jeg pakke for fire. Så jeg får det noen ganger at bare, dette her, du skal jo gjøre x antall ting først, før du skal begynne å pakke, og nå er klokka 10. Ja. Vi reiser klokka 6 i morgen til det. Ja. Ja. Jeg synes, rent personlig, synes jeg det er noe herlig med det også. Mm. At det liksom er litt sånn i nuet. Første gang jeg tok med meg dama til California, så fløy vi over, og så på fly over sier hun, ja, vi bruker noe hotell, og sånn, ja. Nei, vi har ikke bruker noe hotell. Vi finner jo noe, vi bor bare et sted, det ordner seg det. Vi har bukket bil. Ja. Det ordner seg liksom. Og hun bare, ja, okay, vi vet ikke hvor vi skal sove i natt. Nei, det er helt korrekt. Vi vet ikke det. Så det ble overraskelse. Ja, min kjæreste hadde også reagert litt sånn. Men jeg tenker, nei, det er helt fint liksom. Det løser seg alltid. Det løser seg alltid. Ja. Det løser seg alltid. En uoppdraget, Sørlandet har mange på en måte skatter og steder som er kule og sånn der. Hva vil du si er en uoppdaget skatt eller sted på Sørlandet som du tror på en måte kommer til å vokse og fortjene mer oppmerksomhet da? Det er veldig mange fine plasser, men det er jo en plass som folk har begynt å få litt øynene opp for nå, som jeg tror kan bli veldig stor, og det er Brufjellholdene, rett med Flekkefjord. Ja. Og jeg mener jo at det er liksom Sørlandets prekestol. Så får vi litt infrastruktur rundt det og litt logistikk på plass, så kan det virkelig bli det. Ja. Det er kjempeflott der. Ja, det er kult. Har du vært der? Nei, det har jeg ikke vært. Nei, det må du jo dra. Ja, det må vi ta en tur. Ja, det er jo sånn Instagram-vennlig, vet du. Ja, ja, vi skal få det ut på Instagram. Ja. Eller TikTok hvis du vil. Ja, TikTok også. Nei, det er kult. Så det er på en måte the hidden gem, vil du si. Ja, det vil jeg si. Kristiansand er jo blitt, det har jo vært en studentby ganske lenge, og blitt en veldig studentby, men en trend vi ser nå, det er at veldig mange studenter blir igjen i Kristiansand. Og jeg så jo det forrige uke at det har vel bikket 120 000 innbyggere i Kristiansand nå. Hva tror du er grunnen til at folk blir igjen i Kristiansand, eller studenter? Jeg tror man trives veldig godt, og UiA er jo nå et sånn middelstort universitet, og det er jo fordeler og nakdeler med det, men det er veldig positivt fordi at de er gode på å snu seg om og finne nye retninger og nye linjer som de kan starte opp veldig fort. Mm. Og så tror jeg at å bo i Kristiansand er kjempeflott. Ja. Du har et kjempebra klima. Jeg tror også at det gamle fra tidligere om at man ikke liksom kom inn i vennekretser og fikk nye venner og folk var liksom sånn, hadde sine venner ikke gadd mer, det tror jeg er ferdig nå. Ja. Jeg tror ikke det er sånn lenger, jeg opplever ikke det i hvert fall. Nei. Nå er jo jeg derifra, men, men jeg er jo den første til å invitere nye inn, fordi at man vet hvordan det er å være ny på en plass da. Ja.
Så jeg tror nok at det er en del av det, og det er veldig mye som skjer i Kristiansand. Du har fått en skybar, du har fått litt mer sånn urbane trekk da, på mm-hmm. både restauranter og smakbehag og fiskebrygger med hos Moi der nede, og mm. det er veldig mange som leverer høy kvalitet på det som er, og det er en del av det å være en storby da. Ja. Og det ser man nå, at det er interessant. Ja. Når, så jeg ikke tar feil, men når kommer første Michelin-stjerne til Kristiansand? Kanskje når det er sånn, det er en våt drøm om at liksom, Lagmannsholmen blir et grønt område med masse restauranter og kaféer og bare ja. Får en Michelin-restaurant der. Det ja. Hadde passet ypperlig. Ja, det hadde vært nydelig. Men så har du jo, Boengård er jo med i Michelin-guiden da, ja. Så, men det ligger på Tveit. Ja. Men det er jo... Med guiden. Ja, close enough, er det ikke det? De er kjempegode. Ja, det er helt rått. Men de har jo flere Michelin-stjerner i Stavanger nå. Mm. Men så har du jo under har jo fått. Ja. Men det er jo Lindesnes. Ja. Mm. Men det går jo under Sørland. Under Sørland, ja. Ja, det går under Sørland. Ja. Du spurte Kristiansand, så ja. det var det som var. Da er det Boengård som kanskje er nærmest. Ja, nei, sånn er det. Det er jo litt sånn her fordommer, vi har pratet litt om det fra før, men på tross av på en måte veldig mange tenker om Sørlandet, så tenker de skjærgård, men Sørlandet er jo også både fjell og skjærgård på en måte. Mm. Hvordan jobber dere med markedsføringen der, for det er jo når jeg gikk på BI, så sto jo dette i læreboka, og det er jo et av konseptene som jeg har troet på, eller som jeg tok med meg, og som er riktig da. Hvis du skal prøve å si alt, så får du ikke sagt noen ting. Nei. Hvordan klarer man å kommunisere på en god måte at flere ting samtidig om Sørlandet? Det er jo vanskelig, sånn, det er jo, må være så ærlig å si, det er det jo. Mm. Men så tror jeg det er bare det å vite, kanskje litt sånn, når er det de trenger det mest? Når er det vi skal legge trykk på det? Mm. Når skal vi snakke om vinter på Hovden, og når skal vi snakke om sommer på Hovden, når skal vi snakke skjærgård, og at vi klarer å holde tunga rett i munnen for at ikke, som du sier da, at det sier så mye at ingenting når ut. Men der har vi et kommunikasjonsbehov da, for at mange ikke vet at det er at vi Hovden er en del av Sørlandet. Ja. Så tydelig kommunikasjon. Ja. Men så, nå har det jo vært, vi snakket litt om det før podden nå, at vi har jo ikke hatt egentlig en stabil person som har suttet på sosiale medier hos oss. Og jeg mener jo at her kan man nå veldig mye. Det har vært byttet ut veldig mye. Vi har leid inn litt her. Ikke hatt kontroll over alle kanalene. Jeg tror jo dette er mye med på liksom, at man snakker altså, sier de samme budskapene da. Overalt. Da blir det mer trykk på ting, og du når bredere ut. Så det er jo en av de første grepene som jeg gjorde når jeg begynte i Visit Sørlandet å få noe en til der. Så jeg tror det kan være med på at det er et tydelig budskap da. Ja. Mm. For dere nå har dere jo kjørt på litt på TikTok og greier i sommer. Hvordan ser dere på de nye? Er TikTok liksom en viktig plattform for dere? Eller, det er jo en ny plattform, så det var en liksom test i sommer for oss å se. Ja. Og vi kunne godt kanskje kjørt den på Instagram, men der hadde vi litt sånn takeovers fra partner og litt sånn. Men vi ser hvor mye engasjement det har skapt da på TikTok. Ja. Så vi kjører den på TikTok og på Snap da. Og det som er gøy er jo det at vi får så mange barn som kommer hen til oss og så sier jeg setter deg på TikTok og så står foreldrene ved siden og tror at jeg er kjendis og liksom så, yes. Da husker de oss i hvert fall ja. Så en del av kanskje det hovedsaken med å gjøre den sommerturnéen som vi gjorde var jo for at folk skal vite hvem vi er, hva vi holder på med, hva er Visit Sørland, at man skal ha et forhold til det. For det var sånn når jeg fikk denne jobben da, så min kusine sendte melding og så spurte hun, ja, gratulerer med ny jobb da, hva er det du skal gjøre? Nei, daglig leder i Visit Sørlandet. Ja, det skjønner jeg jo da, så jeg har jo sett det da, men hva er det du skal gjøre? Ja. For det er liksom så stort at man ja, det er salg og markedsføring og ja, jobbe opp destinasjonen på en måte, men det er så mye som man klarer ikke helt liksom sette fingeren på, hva er det hun gjør for noe? Mm. Ja, hun skal lede det teamet, men hun kan jo lede hvilket som helst team på en måte. Ja. Og da har vi liksom klart å skrelle det ned litt til at
det vi skal jobbe med, det er egentlig ting som skaper mer aktivitet og overnatting til Sørlandet. Ja. Hvis det ikke gir enten en ekstra middag en plass, eller en overnatting, eller gir noe at aktiviteten tjener på det, så skal vi ikke gjøre det. Fordi at det ikke innenfor vårt område. Nei. For jeg kunne bli spurt om å komme og presentere innenfor... de skulle ha, hva de skulle ha for noe, i forhold til noe sånn brandslukking og egentlig litt mer sånn hvordan skal vi slukke branner og øvelser på det og sånn, så bare sånn, her har jeg ingenting å gjøre. Nei. Hyggelig at du spurte, men hæ? så det var litt sånn, ja. Det man må liksom sile ut, hva er det man skal bruke tida på? Ja, jeg ser den. Fokusere den hvor det har effekt. Det er viktig. Det skjønner jeg. Vi har jo begge to en kjærlighet for Sørlandet. Men før vi runder av her, for nå klokka går fra oss, men kan du beskrive en perfekt sørlandsdag for deg? Kan jeg få lov å beskrive to? Ja, go for it. Ja, takk. Nei, den første er egentlig, hvis jeg kan få lov til å stå opp på toppen av, på Hovden og Bratthenge, og få lov til å ta en selfie der på toppen når det er strålende sol og du kan se langt utover fjellet, ja. Og bare stå på snowboardet ned der, så det er helt perfekt. Ja. Da koser jeg meg. Da får sånn ro i sjela. Ja. Snø har veldig sånn påvirkning på meg. Mm-hmm. Pudder er det beste som finnes. Prøver å si det til kjæresten min, men det når ikke helt gjennom. Så nei, jeg blir glad når det er snø. Så det er en. Og så er det jo det som kanskje alle tenker mest på en sånn typisk sørlandsdag, å bare sitte på båten og det er helt blikkstille på sjøen og drikke en kaffe og løse verdensproblemer. Så noen klisjéer, de stemmer. Ja, det gjør det. Det må det jo være, ja. Litt sånn. Ja, det er jo sånn det er. Altså. En dag på sjøen på Sørlandet i båten, altså det er noe magisk med det, altså. Ja, det er helt fantastisk. Jeg har prøvd å forklare det også til flere andre, at det er liksom Nis og Rivieren og sånn her, det er bra, og liksom Italia, alt er bra, altså, men en perfekt sørlandsdag, det er lite som topper det, altså. Ja. Og hvis du overnatter i båten og våkner litt sånn tidlig, selv om jeg egentlig ikke har tendens for det da, men samboeren min eller kjæresten våkner veldig tidlig. Ja. Så da våkner jeg også ofte, og da sitter jeg og ser ut bare før liksom alt drar i gang. Ja. Og så ser du endene som går bortover svanen, og den som kommer, og det er skikkelig flott, altså. Ja, det er ro i sjela. Ja. Det er det. Hege, utrolig trivelig å prate med deg. Utrolig kult å høre på en måte din historie, og du er jeg føler meg selv av og til litt ikke sørlending i væremåten, og det er jo, vil jeg jo kategorisere det også som rett frem og litt sånn, du har en del kvaliteter da som kanskje ikke vil havne under sørlendsk kvaliteter, men det er veldig kult, jeg tror det er veldig bra, og jeg er veldig happy med at du er blitt boss på Visit Sørlandet og skal bygge destinasjon. Så vi takker for alle erfaringer, og takk for at vi kunne prate med deg, og så ønsker vi lykke til. Tusen takk. Takk for at jeg fikk komme. Det var vår glede etter kanselleringer med fly. Og... herlig fred. Vi har prøvd å få det til sin 1. februar. Så sitter vi her 8. august. 8. august. Long time in the making. Ja, ja. Den som venter på noe godt. Ja. Nei, tusen takk for at du kom. Tusen takk for at jeg fikk komme.